Der kom den. Jeg skjønner. Gabam, boy! Hallo, hallo, og hjertelig velkommen til den første videoen av sesong 6 på kanalen. Det er sånn at det blir en helt syk sesong, og i dag skal jeg vise dere at Grappler, folkens. Grappler er seriøst så sinnssyk! I dette spillet her, det er så artig å hjelpe å legge Spider-Man. Når du liksom svinger deg til Tower og tar ut en etter en, og det er liksom et stort og fett hiking game i dag. Jeg gleder meg kjempeste til å vise dere videoen her. Du får da huske å legge en stor tommel opp, da blir jeg utrolig glad, som regel er jeg alltid det. Men, ok, jeg bare surker på å vise videoen. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min første video av sesong 6 her i Fortnite. Fy flotte! Hvor store forventninger jeg har til denne sesongen her. Altså, det er ikke måte på heller på hvor spennende de har liksom fått det oppbygd, eller bygget opp, det blir egentlig mer rettere sagt. Hvor de har bygget opp til denne sesongen her med rakett. Det har den lilla kuba som er under lootleg akkurat nå. Skal vi se, ta den her nå. En heavy sniper. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Let's go, sier jeg bare. Let's go. De gaska i alle dager var Habu som skadet meg så ekstremt masse. Kanskje den gjorde det likevel. Vi får bare ta og poppe dere her medkittet med eneste gang. It was at this moment he knew. F***ed up. Fuller seg ikke, vet du. Nope! Nope! Selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig. Eller jeg gjør den, ja. 19, ja. 99, ja. Kunne jeg egentlig tatt med en pickaxe der. Men jeg er syk gira på en god start her nå. Det så veldig, veldig stilt ut. Fått 3 kills. Helt ok start. Synes alle for deg. Kan bare ta oss en liten kjapp, liten titt under her nå. For jeg vet at folk bruker å samle seg der etterhvert. Når det er for mange folk opp her. Og det så veldig tomt å kjøre ut her, ass. Det gjorde det. Skal vi se. Der var en Desert Eagle. Jeg fanger ikke opp rass. Fanger ikke interessen min så veldig mye der, ass. Det er noe mer spennende her. Medkit er jo greit å få med. Det kan jeg gjerne ta med. Der da. Digg. Nope. Jeg måtte spille en sånn der, ettersom jeg ikke hadde noe materiale enn etatt, skal vi se. Det er, altså, jeg blir alltid snipet når jeg står stille og melder opp. Jeg blir alltid snipet. Jeg måtte spille en sånn der, han kunne jo enkelt drept meg på grunn av at han hadde denne barrelen her. Som skader farlig masse. Men, well played, han spilte veldig, veldig bra. Det skal han virkelig ha, ass. Det er så utrolig lett å finne andre når du er her, ass. Og spesielt, du tiltrekker deg veldig mye oppmerksomhet. Eller denne store øyet her, generelt, tiltrekker seg veldig mye oppmerksomhet. Kan ikke da stikke fort til lootleg, da? Nei, men ned til The Towers, for å skjønne noe spennende der. Der, vet du. Nå snakker vi her. Folk som bygger og ikke måter på. Åh, de har fått, de har fått. Herlig! Så det blir så perfekt inn, liksom. Jeg er jo overrasket over at det ikke skjer noe greier der, ass. Jeg er seriøst overrasket. Så raskt det der da. Der kom en. Der kom en. Jeg skjønte. Gabam, boy! Jeg skjønte. Det er sånn typisk det der. Hver gang jeg skriver et eller annet, så blir jeg snipet. Kom igjen! Det tar for lang tid! 375! Er du gæren i... Fløyte, eller? Der, ja. Enda nå. Var ikke ferdig, han traff meg, vet du. Det var det verste. Ferdig? Nei, nei, nei. Ikke hele tatt. Åh, sykehus er bare. Fy flate, 375. Jeg tror jeg aldri har skadet så ekstremt masse før. Åh, så det er fortsatt action i Tilted Towers, ass. Det er faktisk ganske godt å se. Eller, skal jeg påstå. Tango down. Nei, kødde. Og sette meg med Mets, og sette meg med Mets. Kom igjen, skynd deg. Skynd deg. Jeg kjenner du blir snipet. Au, jeg kjenner du blir snipet.
Beveg deg, Fredrik, beveg deg, beveg deg. Du kommer til å bli snappet hvis du står stille nå, ass. To raske kills. To veldig raske kills. Som jeg digger den her, ass. 5, har du mer? 7, du hadde mer. Ok, noen har luta herfra, han kjører. Kom igjen da! Fy flate, han skadet så mye! Jeg skjønner ikke, at han må skade så mye denne der. Jeg skjønner ikke. Å Gud, sier jeg bare. Ok, jeg vil ikke bli snipet nå. Jeg har fortsatt en tendens til å bli snipet, ass. Jeg har det. Få han der da. Gud, godt spilt, kompis. Godt spilt. Godt spilt. Spørsmålet om du tar meg en liten runde her tiltet, ass. Se om det er liksom noe match igjen eller noe sånt der. Det er ikke en match da, men... Se om det bare er igjen et eller annet. Jeg har P90 igjen. Den er oppe, og så har jeg den her. Jeg har et liten dikk som jeg kan ta og bruke den her på. Eller så kan vi gjøre sånn der. Det går helt fint. Trikset var basically å skyte et skudd med den sniperen. Og så er vi bare bang. Ta den ut med penneten, for den er så rask, ass. Den skyter så raskt. Ok. Ingenting å miste, ingenting å miste. Vi trenger å ha skjold. Vi trenger å få tak i oss skjold. Men det har jo sin pris, da. Lama og greier også. Helt sykt, ass. Der er jeg. Shit. Helt sykt. Det har jo sin pris. Helt ærlig, det har du jo. Skal vi se, jeg bare gjør sånn her. Altså, jeg har virkelig ikke lyst til å dø. Jeg har ikke lyst til å bli snipet. Det er så typisk når jeg blir snipet når jeg står still og i ro. Vi gjør bare sånn her. Der, jeg vil gjerne ha riften. Max av alt, digg. Gjør sånn. Så spammer vi den der nå. Får tak i den. Og så er vi på den. Deilig da. 12 spray igjen, 11 kills. Dette går faktisk på skinna, folkens. Dette går på skinna. Beklager hvis det skjer som tomat, men jeg har en tendens til å bli veldig, veldig varm når jeg konsentrerer. Der. Hadde ikke plass uten her, så er jeg sikker på at jeg ville vært veldig nærme på trappen ut, ass. De er hard, ass. De er vond. Ja vel. Jeg er veldig sikker på at jeg traff han der egentlig, men ok. Jeg vil ikke det. Skjer jo at han er en bust da. Kan ikke lure meg på han der, kompis. Jeg har jo egentlig ikke kommet ned i zoomet. Da skulle jeg gjerne ha noen lunsjpad eller sånt der, men det har jeg jo ikke. Skal vi se om noe, Jan, du kan tilby meg som er litt bedre. En ny grappler? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg digger en, og en lunsjpad som jeg vil ha, men 300 av det har jeg dessverre ikke. La oss bare lowkey prøve å bagge oss litt randet og bare litt silent bort fra dere fighten her da. Eller bort fra generelt noen av dere greierne der. Jeg liker ikke når de gjør sånn der, ass. Evits. Lutter bare han der på en veldig effektiv måte, og så tar vi bare... Det er en ting som er, som han ikke er innenfor. Og jeg har koll på en ny. Han er rett bak meg liksom, han har jo fått stor sjanse på å ta meg ut. Heller ikke. Det tok litt for mye skade her til egentlig det jeg har lyst til.
Ok. Nå er jo Samus da. Vet jeg noe mer da, vet noe mer. Han er oppe han for i alle fall. Helt greit, helt greit. Nå vil jeg egentlig bare ha at de andre skal fighte, for de mister Hagan der. Tre stykker igjen, det er han borte der. Vi har han på toppen, som bare går rundt. Jeg har low ground. Jeg på en måte prøver å spille litt taktisk. Det ser ut som han prøver å gå vekk. Ja da. Slep den her, Fredrikke. Det var slep den her. Det ser ut som han så han da. Og det er jo egentlig litt betryggende. Samtidig som det kanskje ikke er det. Som eller for eksempel at jeg har den oppi her. Nei, nei! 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 Kødde du! Jævlig bra spill, kompis! Jævlig bra spill! Det skal du ha! Kødde du! Nei! Jeg traff en jo også, vet du! Ok, kjempebra! Tette Hugdre! Kjempebra, kjempebra spilt, kjempebra. Du hadde det der mye bedre enn meg, ass. Fy flate. Jeg choket jo veldig hardt på det redde treet der, og så fikk jeg ikke vision i det hele tatt. Men fy flate, ass. Kjempebra spilt, det skal han virkelig. Han der var, helt ærlig, mye bedre enn meg. Så hvis dere har fått litt til episoden, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før av. Så snakkes vi, ok? Ha det bra. It's the only reason you're holding me tonight. You switch it to lonely. Der kom den. Jeg skjønner. Jeg er bam, boy.